Velkommen til nok et bransjemøte her fra Elløb i forbindelse med vår go-live-prosess. Synes vi først kan ta et lite øyeblikk til å beundre den oversikten her. Her ser vi da alle sjekkpunktene som vi har vært gjennom i forbindelse med go-live-prosessen. Og samtlige er nå i mørkegrønt, og vi er i mål med go-live-prosessen. Vi har gått live. Nå er det riktig nok en del avspilling av meldinger og på en måte få til første grunnlag til balanseavregning og sånn som gjenstår, men vi er altså live. Vi har besluttet å ta over beregningsansvaret, og vi har gitt frislipp av markedsprosesser. Så alle skal ha mottatt en SMS på dette i går. Og vi kan også nå gå litt inn i planene her og se hva som har skjedd og hva som skal skje fremover den, hva skal vi si, den første produksjonsuke av Elløb. Så altså det som skjedde her var at i går, sånn cirka litt før 4-tiden, så sendte vi ut en SMS om at det ikke var noe blokkerende feil i Elløb-systemet, og ingen av markedsaktørene heller har meldt om blokkerende feil fra sin side. Og det var da ingenting som sto i veien etter at vi da hadde også passert sjekkpunktet torsdag forrige uke, hvor vi basically sjekket av at alle markedsaktører var klare. Og når det da ikke skjedde noen incidenser mellom torsdag og søndag, så var vi dermed klare. Vi har nå åpnet alle BRS-prosesser inn mot Elløb, slik at det er mulig å spille av alle sine markedsprosesser som man nå har bufferet opp i denne frysperioden, som for leverandørbytter har vært helt fra 23. januar. Vi har flere store aktører som har vært på både i natt og i morges, som er ferdig med sin avspilling av meldinger. Og vi har en del små aktører som skal spille av jevnt utover dagen, og vi har også noen store aktører som skal spille av utover dagen. Vi minner om at man gjør dette her på en måte slik at man er ferdig til klokken 18.00, slik at vi gir litt tid for hubben og på en måte tygge igjennom og prosessere alle meldinger, slik at vi er sikret at alt blir prosessert innenfor for riktig bruksdøy. Og vi minner også om at de som har muligheten til å spille av ett og ett brukstøy og en BRS, gjør det så kontrollert som mulig. Send inn noen meldinger, se at man får svar, så kan man sende inn en større batch og så videre. Slik at man vet at ens eget system håndterer det, og at Elløb håndterer trafikken, slik at til alles beste at alle får spilt av sine forretningsprosesser. Men som sagt, ingenting som tyder på at ting ikke virker. Hubben tygger unna som bare det. Så, men for uansett minne på at prøv å ikke kjøre unødvendige markedsprosesser, eller unødvendige prosesser. Vi har allerede stengt for BRS 317, for det er ikke et fokus i dag. Og alt for mange spørringer som ikke har noe med de markedsprosessene man spiller av, prøve å la være å gjøre det, slik at vi ikke jammer hubben med alt for mye trafikk som ikke er relevant for nettopp det vi skal gjøre i dag, som er å spille av den historikken som har samlet seg opp i løpet av frysperioden. Yes, vi blar litt videre nedover her og ser at i dag så skal dere gi sluttbruker tilgang til Elhub webpluggen. Det er pålagt fra regulator NVE. Der må det en link til Elhub webpluggen fra kraftleverandørenes nettside. Debuffringen av meldinger har vi snakket om. Den startet 00.01 og fortsetter til klokken 18.00. Innsending av cutoverstander, det er det jo alle aktørene i praksis begynner med i morgen, tirsdag. Og der har vi jo snakket med en. Der har vi, er det jo litt forskjellig hvordan systemen oppfører seg, avhengig av hvilket system man har. For de som bruker systemet til CGI, så er det sånn at de bundler meldingene. Slik at der kan man sende
når man vil da, i løpet av tirsdag, onsdag, torsdag, og det skal ikke by på noen ytelsesutfordringer for elløp. Og sånn som vi har erfart i våre samtaler med CGI, at de uansett vil få da en jevn distribusjon utover tirsdag og onsdag, siden de spilles av i forbindelse med leverandøravregningen, som uansett er noe som gjøres manuelt. Da. Når det gjelder de som bruker Tieto, som er den største aktøren, så spiller de av i morgen klokken 6. Og de som bruker Enoro-systemer skal begynne å spille av cut-overstander i morgen klokken 10. Og de 21 største aktørene som har over 1000 stander som skal sendes inn, de har fått en egen mail av oss, hvor vi forsøker å porsjonere dem litt utover. Det ligger instruksjoner i denne mailen, men det er en veldig enkelt budskap. Det er første man til mølla-prinsippet, og man indikerer da i en Skype-chat når man starter og når man er ferdig. Og da, når man er ferdig med å sende inn sine cut-overstander, så er det da åpent for neste mann som da er klar, da, som da på eget initiativ tar over initiativet. Yes. Tredjeparter kan også logge seg inn og spørre om tilgang til målepunkter. De kan ikke begynne å spørre på historiske data ennå, det skal man begynne å gjøre neste uke, men du kan spørre om tilgangen til målepunktet i seg selv, slik at sluttbruker i sin plugin vil få en forespørsel som han kan svare ja eller nei til. Måleverdier sendes via Edifact fortsatt denne dagen, og parallellrapporteres til Elløb. Det er fortsatt hovedvekten av måleverdier som sendes i dag, mandag 18. februar, er for søndag 17. februar. Brukstøyene søndag 17. februar har fortsatt nettselskapene ansvar for å aggregere og sende til balanseavregningen. Det er fortsatt Edifact siste dagen hvor Edifact er master på måleverdiutsending. Fra og med i morgen så vil vi jo i hovedsak sende for brukstøyene 18.2, men Elløb vil da også være master for eldre brukstøyene som da videreformidles via Elløb. Så viktig, hvis du sender inn, sånn som Statnet for eksempel, sender inn vanligvis hver time, så må det også da, det skal i prinsippet holdes tilbake i dag da, og sendes inn i morgen, hvor vi videreformidler verdiene. Ellers så må det også sendes i morgen i tillegg, eller sendes på MS-kons i tillegg til at det sendes inn til Elløb, dersom det sendes i dag. Så det er veldig viktig å være obs på. Så kan vi bla litt lenger ned her, og vi ser at innflytt tilbake i tid. Altså du skal ikke bare spille, men du skal gå inn og sjekke at ting faktisk fungerer. Da. Og alle disse gule stegene vi benytter fortsatt oss av delportalen og rapporterer her. Hvordan det går. Du har OK, og du har feilet, og du har mulighet for å skrive inn kommentarer. Da er det mulighet for oss også å følge opp da. Hvordan det her har gått. Ved siden av, hvis du støter på veldig spesifikke problemer, og mistenker at det er feil i hubben eller noen ting, så tar man også kontakt på normal måte via hubbens supporttelefon eller postetelle.no på normal måte. Men i hvert fall flytt tilbake i tid skal være registrert allerede i dag, 18.2. Ikke rapporter måleverdier mellom klokken 23 og 23.59. Det er da vi skrur på utsendingen tilbake til kraft fra vår side. Så her skrur vi da på i dette døgnets siste time her, så skrur vi på utsending til kraft og denne PRS317. Så ser vi da at rapportering av måleverdier, business as usual. Det er jo noe man for så vidt allerede gjør nå, men første gang hvor du gjør det for et døgn som Elløb er ansvarlig for, det er da altså i morgen. Så det blir en veldig spennende dag, og vi er veldig spent på hvordan vi da ligger an da, i forhold til komplettet og så videre. Selvfølgelig sjekke beregningsresultater i Elløb aktørerportal. Det skal man jo for så vidt alltid gjøre, men spesielt viktig da, denne første gangen for å se at det faktisk virker, at det kommer inn
Og så er det en vane man alltid skal ha, hvor man skal da sjekke at ting stemmer. Sjekke at meldinger går ut, knyttet til målverdig rapportering. Så har vi videre her da, verifisere leverandørbytter og innflytting i fremme tid, at det ble registrert i eløv 19.2. Og punkt 7.2.16 er jo da siste rapportering noensinne, ever, som nettselskapene selv gjør til ESET og NBS. Fra med dette tidspunktet her da, så vil den oppgaven overtas av eløv, og hva skal vi si, en av de første gevinstrealiseringene da, ved innføringen av eløv vil manifestere seg. Videre så er det verifisering av leverandørbytter og innflytting i fem i tid. 20.2. Leverandørbytter og frem i tid, altså registrert 20.2. og utført 22.2. Og så er det jo sånn da, på grunn av, for å kompensere for denne frysperioden, så har vi jo sagt at det første uka etter eløv så har vi litt mer slack på forretningsreglene enn til vanlig. Det er slik at opphør kan utføres samme dag. Du kan flytte tilbake tid uten å hamne på leverandørplikt opp til 42 dager, i stedet for 30, som er normalt. De reglene blir satt tilbake igjen til normalt klokken 5, fredag 22.2. Og så har vi her da den første verifiseringen av endelige faktureringsklare verdier. Vi kommer tilbake til om når det kommer. Normalt sett er det da 5 dager etter bruksdøgn, men vi har jo allerede signalisert at vi tror det vil ta lengre tid for dette første bruksdøgnet, som er 18.2. Yes, kan du bare ta en siste titt her på dette siste kapitlet, Aftermath. Skal vi se. Ja, og vi ser at det eneste som da skjer for aktørene i neste uke, det er at tredjeparter kan begynne å spørre om historiske måleverdier gjennom eløv. Det er det siste. Og da er vi ferdige. Skal vi se her da om det har kommet inn noen spørsmål mens vi har snakket. Så er det 242 deltakere nå, det er jo ny rekord, tror jeg. Regner også med at det er flere deltakere bak hver innringer, så vi ganger jo den minst med 5. Yes. Skal vi se her, har vi spørsmålet her fra Thomas fra Agder. God morgen, som regulert kraftleverandør mottar vi i dag måleverdi fra Elo BRS NO313 SLR. Notify BRS NO322 allerede. Burde vi ikke ha fått disse etter 19.2 klokken 00? Jo, det burde dere. Vi har for så vidt sett fra vår side at det har gått ut noen få måleverdier på BRS 313, så vi undersøker det. Fint om du kan ta kontakt med postetelle.no med detaljene rundt akkurat denne saken, Thomas. Så får vi komme tilbake med svar på den når vi vet mer. BRS 611 nede? Nei, den er ikke nede. Den virker. Der har det gått ut veldig mange svar, så den vil jeg undersøke på egen side. Og så er det Morten fra Eidsiva. Har dere noen status på prosessering, eventuelt forsinkelse på markedsmeldinger? Nei, vi ser at hubben tygger unna. Veldig lite som ligger... Ting ligger kort tid i initiated før det blir prosessert. Så der er det så godt som kontinuerlig oppdatering. Bruker vi fortsatt Channel Milestone for timesverdier? Yes, det gjør vi. Den er satt til 18.2 klokken 00.00. Slik at du skal ikke lenger måtte ha kontinuerlige måleverdier for forrige uke for å kunne sende inn i dag. Så er det her fra Hege Marita Svalheim. Hva betyr avrekningsform ikke profilert? Ser vi har fått avvist mange leverandørbytter, da vi har trodd ikke profilert var timeavrekna. Ikke profilert
er jo timeavregnet. Ja, det stemmer det. Så jeg tror kanskje, hvis du har mulighet til å sende noen eksempler av dette her på postavtellet, eventuelt dobbeltsjekke i portalen at de dere tror er timeavregnet faktisk står som ikke populært. Ja. Spørsmålet fra Egil. Skal vi som nettselskap sende inn målverdier for 17 januar? Noe problem om... Nei, du skal absolutt gjøre det. Absolutt. Det er ikke noe hubben har avregningsansvar for, men man skal ikke skru av målverdiinnsending. Altså, den skal i prinsippet bare ha stått på siden, siden mandag forrige uke. Første gang i hvert fall vi gjør beregninger på dem for et... Døgn vi er beregningsansvarlig for er i morgen på tirsdag. Lars Olav Borgen, hver finn med link til eller webpluggen. Det ligger mange steder i mange deler av dokumentasjonen. Men jeg kan si det her og nå, det er rett og slett plugin.elleb.no. Plugin.elleb.no. Ja, samme spørsmål her fra Unni. Plugin.elleb.no. Ja, tror det. Niklas sliter litt med lyd og bilde i dag. Det er ingen grunn til å tro at det egentlig noe problem med det. Ja, ja, så det en del som har lagt inn den linken, ser vi ja. Ja, så igjen da, vi ser at noen... kraftleverandør faktisk har mottatt 13 meldinger. Det skulle ikke skjedd, og vi undersøker det og kommer tilbake med informasjon om det. Gjerne for dere som har sett at det har kommet inn 13 meldinger, gjerne send oss så mye informasjon om det som mulig på post.elleb.no, slik at vi kan undersøke det da. Må vi slå av sending av BRS 312 inntil i morgen. For Noro-kunder så er jo det, skal det være skrudd av sentralt, og for CGI-kunder så har dere fått beskjed av, av systemleverandøren om å gjøre det. Så ja, grunnen er at hubben kan ta imot BRS 312 i dag, sånn sett, men kraftleverandørene ønsker å få videresendt disse BRS, disse standene for sin fakturering. Derfor har det kommet et ønske fra kraftleverandørene om at nettselskap ikke sender inn BRS 312 i dag allikevel, og det skal være da enforced av Enoro i sine systemer, og CGI-kundene må også sørge for at det ikke blir sendt ut i dag. Skal vi kjøre beregning for søndagen? Det skal vi ikke. Og så videre her. Ja, igjen, hvorfor er ikke balanseavregningsoversikten oppdatert 16. og 17. januar? Vi har ikke kjørt i dag, så fokuserer vi på å motta og prosessere markedsprosesser, så det er ingen kjøring av, av beregninger i dag, mandag 18. januar. Ser vi har en del målepunkt som skal ha reelle verdier, men som kommer inn som estimerte verdier i Elleb. Mulig feil i Enoro VE, kan vi få lagt inn reelle verdier manuelt? Slik vi kjenner Enoro VE, så har dere mulighet til å legge inn verdier manuelt i Enoro VE og sende det på nytt til oss. Så det anbefales da å ta kontakt med systemleverandør Enoro i det tilfellet. Fortsatt ingen data tilgjengelig i balanseavregningsoversikt for lørdag og søndag. Det stemmer i henhold til det vi har sagt om at vi ikke har fokusert på beregning i denne perioden, men markedsprosesser. Vi har fått 100% komplettet for 194 000 forbruksmålepunkter. Er det egentlig mulig? Skal Alf si noe? Ja, bare en kort kommentar. Altså, svaret på spørsmålet er jo ja, det er jo fullt mulig. Men ettersom vi har satt Channel Milestone til midnatt i dag, altså 18. klokka 00.00, så vil nok den statistikken lyge litt.
Så igjen fra min morgen så tror jeg dere skal begynne å følge opp den statistikken, altså for da bruksdøgn mandag 18. og fremover. Ja. Jan Bergen sier han har fått 100,0. Det strålende. Ja. Meget bra. Ja, så det ja, den statistikken virker ikke når vi har satt Channel Milestone da, men den skal virke fra og med i morgen, så skal man kunne stole på det som kommer der. Yes. Da høres det ut som vi har fått besvart de fleste spørsmålene vi har fått her. Så gjentar igjen da at oppfordrer til ikke gjør veldig mye spørringer som ikke er relatert til de forretningsprosessene vi skal få kjørt gjennom i dag. Og så skal vi på vår side undersøke hvorfor det har gått ut enkelte VRS313 til enkelte kraftleverandører, for det skulle ikke gjort. Ja, vi har sett. Så vi ser litt på chatten her, det har nok med leverandørbytter å gjøre. Ja. Så det er nok på målepunkter, det kan du dobbeltsjekke. Dette skal være på, i så fall på målepunkter hvor det har skjedd et leverandørbytte. Det ser ut som det er det som trigger den 3-13-meldingen. Ja. Så, ja, det er nok forklaringen, er ikke det, Kim? Jo, det ser sånn ut. Det gjelder jo også da kundebytte. Ja. Ja. All right. Da tror jeg vi sier takk for oss for denne gang. Vi tar en ny fot i bakken i morgen tidlig. Da er det jo, får vi se litt mer resultater av det som skjedde i dag. Vi får den første avregningen, og vi skal snakke litt mer om cut-overstander. Yes, enn så lenge. Ha en god dag. Send inn forretningsprosesser jevnt og stødig og før klokken 18. All right. Ha det bra.